Hjertelig velkommen til en julekalender hvor bak hver luke er en ny tann du trodde du hadde i munnen din. I dag skal vi ned en sti vi har vært ned før. Vi skal nemlig inn i TLC-verden. You're watching The Learning Channel. Tough Lady Crabs. Vi har vært der før, og det er litt av en greie. Måten jeg beskrev TLC sist, det er jo såkalt sosial pornografi. For dere som fikk banneren nå. Stop it. Hovedsakelig så er det da merkelige personer man ikke klarer å se unna. Og måten jeg beskriver det nå er litt annerledes. Det er helt jævlig. Sist gang så jeg på noe som heter Freaky Eaters. Pizza you eat in a year. Hot, fresh, fresh, hot, hot, fresh, fresh, hot. I dag så skal vi inn på noe litt annet. Litt lenger ned i dypet. Inn i playlists. Her er det sjukt mye greier. TLC er jo bare et hav av gøy. I dag så skal vi prøve oss på Extreme Cheapskates, som handler om gjerrige folk som bruker ekstreme taktikker for å spare penger. Og vi starter med nummer to på lista. Fordi å starte med nummer en hadde vært for enkelt. America's Cheapest Family. Cheapskates. Blir spennende å se hvor mye penger vi sparer. Så da er det bare å spenne fast sikkerhetsbeltet ditt rundt halsen din, henge godt ut for stolen, og tute på. Nei, ikke fortell meg at de skal oppe med vasken, oppvasken oppe i balja med barna, fordi de skal spare penger på vann. Dette er noe som jeg føler er en gjennomgående greie med folk som liksom skal spare penger da, at de ikke kan bruke vann. Hva koster vann? Hva koster vann? Jeg vet ikke hva vann koster. Skriv i kommentarfeltet hva vann koster for en vann. Hvorfor er det tallerken og sånn det skal gå utover? Kan ikke man bare slenge barna inn i oppvaskmaskinen? Eller enda bedre, ikke få barn. I can see myself in the plate. I'm Melanie O'Brien. And I'm Sean O'Brien. And we're America's cheapest family. Lille jenta der, om hun ikke har gjort det enda, kommer til å knivstikke noen i barnehagen. Det der er ikke ansiktet til noen som ikke kommer til å drepe noen. Det er ansiktet til noen som har allerede drept noen. I'm Melanie O'Brien. And I'm Sean O'Brien. And we're America's cheapest family. Han kidden er bare sånn. Dette er det dummeste jeg har vært med på. Jeg trodde at dette skulle være en gøy greie. Jeg visste ikke at vi skulle snakke samtidig. Hvis jeg hadde visst at vi skulle snakke samtidig, så hadde jeg kanskje ikke dritt meg ut. We save money on the water bill. We save money on the electric bill. Are we gonna become millionaires off of it? Not per se, but it's gonna help us to be able to allocate that money towards a better purpose. Hva er en bedre måte å bruke pengene på enn å ikke ha bestikk og tallerkener som er vasket i barnevannet ditt? Jeg har ikke barn, men jeg har ikke lyst til å ha dem i samme balje som ting jeg skal spise fra. Jeg synes det er ekkelt. Jeg synes allerede nå at mine barn er ekle nok til å tilsi at jeg aldri kommer til å gjøre det her. Og jeg er veldig fornøyd med at jeg har funnet ut av det allerede. Så slipper jeg å være i tvil. Who wants bacon? Det var en billig måte å få bacon på. Faren står med en ostehøvel. I don't have to work out at the gym when I just cut off my bacon and give it to my kids that I use as soap. Our pots and pans broke, the handles broke off, and instead of going out and buying brand new pots and pans, Sean made this wrench that double... Han har ikke lagd den der. Ok? Og så er det også gøy at hun er sånn, gå ut, kjøpe nye pots and pans. Det er tydelig hva hun mener, fordi hun legger det frem som om det er det verste som finnes i hele verden. Det er så dyrt å dra til tannlegen, så jeg har fjernet alle tennene mine. It's been more than 10 years since Sean and Melanie have made any significant improvements to their home. A sacrifice they claim has saved them over $30,000. Da kan jeg også bare si at jeg har spart masse penger på å ikke gjøre improvement. Det hadde vært en improvement for meg å ha fallemmer overalt i leiligheten som kan slippe folk ned i et høl med slanger. Det kan også være en forbedring at jeg har en knapp som, hvis jeg trykker på den knappen, så flyr leiligheten min ut av veggen inn i leilighetene på den andre siden av gata. Ved å ikke gjøre det, så har jo jeg spart mange millioner kroner. Living room furniture can cost up to 10, 20
$20,000, depending on what kind you're buying. Ours costs maybe $50. Hvorfor skal de ha det i det hele tatt? Hvorfor gidder de å ha noe som helst der? A few months ago, our shower head broke, and Sean came up with a great way to fix it. Hvorfor gidder de å gjøre det? Kan du bare ha vann spruten ut av høl i veggen? Eller enda bedre, vask håret i dassen? Rigged it up to the shower head, and just poked holes in there. And now we have a brand new shower head. This kind of is an eyesore, but it works, and I appreciate it. Det er sjukt digg å føle at man blir pisset på av fire hamstre. Plastic water bottle shower head. It might look like shit, but it does feel like being peed on by seven hamsters. And that is guaranteed. Some people might think our behavior is over the top. But extreme. I think it all depends on the person's perspective. Because when we talk to people that are also crazy, they say that's fine. So it's a matter of perspective. Perspective. The O'Briens have contemplated moving into a larger space. But selling their current home would require them to make renovations they've avoided for the past decade. Our realtor is going to come over and... Okay, stopp planeten. Vi har herved funnet den kuleste fyren i verden. Her er noen av hans stats. Han har aldri møtt en dame som ikke var keen på ham. Fått alle jobbene han har søkt på. Til og med heterofile menn får benneren av å se på ham. Han har brystvorter på størrelser med kumlokk. Og det er det. Boner Town. You're going to have to... Repaint the fence. Boner Town. I mean, if not replaced. I'm on a train going to Boner Town. And the kickboard at the bottom, that's probably holding the whole fence together. It's not even in the right place. It needs to be a little bit closer to the bottom. Kitty got claws. Sassy type. This is our main living room. Well, number one, no furniture. Fuck you, dude. Get out of my house. Get out of my house right now. Han er på, ass. På krigsstien. Boner man on the warpath. I've seen houses online that don't have any furniture. But those are new. Not always. The majority of them are new. Fy faen, well, det der gliset der, ass. Jeg likte han først. Nå synes jeg han er en kjip fyr. Han er litt... Ørlite for slesk for min smak. None of these homes that are selling has carpet like this. The stains, the burn marks. I honestly don't feel like a buyer would even put an offer in with carpet like this. That's your opinion, man. I gave the O'Briens the best professional advice I could give them, but honestly... Get your shit together. Boner Town. We would love to replace the carpet completely. We don't want to spend a whole lot of money on the upgrade, but we really want to sell the house. We're very motivated to sell. Joke Sean O'Brien. Good to meet you, sir. Joke? Joke Sean O'Brien. Good to meet you, sir. Joke Sean O'Brien. Good to meet you, sir. Joke Sean O'Brien. Good to meet you, sir. Joke Sean O'Brien. Er det to Sean O'Briens? En som er really enig med joke. Han har et alter ego når han skal kødde. Det kan jeg se for meg. Det kunne vært gøy. For eksempel at jeg kan si... I dag er jeg tulle Henrik. I dag er jeg vitse Henrik. In something like this piece of carpet here, we'd probably be looking at about a $4,000 budget. What literally is the cheapest? Jeg har en bøtte med sagflis, jeg kan lime fast det i gulvet. Jeg har en pose med pungrottehår som jeg kan trøkke utover gulvet. Hvis det er bra ut, joke Sean O'Brien. Jeg har en pose med bæsj, ok? Noen av dere tenker kanskje, det var litt drøyt å si, Henrik. Men på denne kanalen så går vi til det ekstreme, skjønner du det? Det ekstreme, vi går til det ekstreme på denne kanalen. En pose med bæsj. Burnt stain here, maybe some wax on the floor there type of thing. Some red wine there. Yeah. Is it unheard of to patch up carpet? Is there a way to get something like this? Literally that? Yeah. Size and that? Yeah, maybe about 10 would be good. Joke Sean O'Brien for en type, ass. I think one option you can try is get the hell out of my store, joke Sean O'Brien. Sure. You know, we've seen all types of customers over the years in our business. I've never had anyone ask me for samples. I've never had anyone ask me for samples. Gøy stemme. Sales manager. Ikke som å snakke en hel del. Jeg er ikke god på parodier. Det er jeg ikke. Sales manager. Here's our sample room. Samples. I want to find something that matches as best as possible. This, that. This one. That one. I think this... De er jo ikke samme farge engang. What do you think on us purchase this? How about 20?
We'll do $20. Okay. Han svarte for kjapt. Kunne gått lavere. Eventuelt så ville han bare ikke ha de der. Det kan også være. Appreciate it. Thank you. All right. Do you have a bag we could put it in? The hell of a day for a carpet man today. I'm carpet man Joe Perdue. I fight against the people who don't have carpets. If you don't have carpet in your house, you're a danger to society. And I will come and put carpet on you. Carpet man Joe Perdue. Carpet man. Carpet man. If you don't have carpet in your house, I put carpet on you. Åh, fy faen, jeg må legge meg, ja. John and Melanie were advised to replace the carpeting and refurnish their living room before showing their home. They're hoping to stage the area for free. Could we borrow your furniture for the open house? You're so close by and you've got such great furniture. We'd just really love to use yours if you don't mind. Okay, like what are you thinking? Yeah, I was thinking the couch, the nice coffee table. All right. Dette er ikke første gang dette har skjedd. Og Mark er ikke glad i det her. Nesten annenhver dag når han kommer hjem fra jobb, så mangler det noen møbler som naboene har lånt. She gave away my furniture for the last time, Your Honor, and I had to kill her, because I want my chair when I come home. I want my chairs. My chairs are like my kids. I love my chairs. Vi får se om vi får bruk for det. Rather than hire professionals to replace their entire carpet, Sean tacks down their $2 samples himself. All right. Well, it looks pretty, like, much even, but the carpet is totally different color. Den der dumme lappen. Hun tatt av den lappen, da. Honey, is it straight? Yes. Og kunsten deres er innpakket, nei, innrammet pakkepapir. I'm excited about it. High five. When we first walked in, I noticed little details. The carpet was patched. If those are the things that are showing, what are we not seeing? You're gonna do this every time you go to the bathroom. Have a great night. We're gonna keep looking. The newer something is, the quicker it gets old. It's true. Preach. That's the truth. Skriv i kommentarfeltet hvor mye penger du sparte ved å bruke tipsene i denne videoen, som å sette barna dine i oppvaskmaskin og dekke gulvet ditt med rottehår. Jeg gleder meg til å dykke dypere inn i TLC's verden. Det er utrolig mye jævlig weird der, som jeg gleder meg til å se på. Og så gleder jeg meg til å høre hva du syns om å se på meg som ser på det. Ha det bra.